Og du skulle gi den største lykkerus. Broren min det samme som jeg spilte. Gå på samme skole, men drømmen er nån. Vicky er på skatte. Smør dere med solkrem. Hey Rudolf! Hei, hei, Nordvågen, der var du. Yay, bra! Så da kan jeg vase med en skine i liten snorte. What is love? Baby, don't hurt me. You need. Hva du skjønner, Espen?